Tomter og alt når du er klar. Ja. Hun kan nå? Hun kan ikke nå? Hun kan det? Ja da, hun kan det. Hun har Det vært er oppe kanskje og tisset. venninna og hjelper. Hun har vært oppe og tisset, sa hun. Så hun virker sprek. Hun er frisk. Hun klarer seg selv. Ja, ikke sant? Mannen er snill, derfor hun klarer seg selv. Hva? Mannen er snill, derfor hun klarer seg selv. Du også. Ok. Si fra hvis det er noe. Yes, takk. Ja.